Vi kan egentlig si at organisme betyr et levende vesen. For eksempel så et tre en organisme. Et dyr en organisme. Du en organisme, og jeg det. Og så det sånn at organismer som ligner på hverandre, for eksempel mennesker da, eller hester, eller furutrær, det kaller vi for en art. Fluer kan være en art, bjørnemose, hunder, eller som sagt, altså mennesker også en art, og så videre. Du skjønner greia.